Hei alle sammen. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte bremseskiver på Volkswagen Golf 3 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern forhjulene. Bruk en heks nummer 6 skru løs bremsekalipernes feste. Fjern bremsekaliperen. Bruk en stjerneskrutrekker. Skru løs bremseskivenes monteringsbolter og fjern den. Installer bremseskiven og festen. Bruk en stjerneskrutrekker. Installer bremsekaliperen og festen. Bruk en heks nummer 6. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.